Ja, da har vi sett to konkrete tester. Det ene var en binomisk test som går på en andel av en populasjon. Og dette som vi kalte med T-test. For en forventningsverdi eller et, ja, en forventningsverdi I en populasjon. Og nå har vi sett på teorien her, sett på et, hva slags testobservator vi kan bruke og sånn. Og det jo veldig bra, men vi skal også se litt på hva vi gjør I praksis når vi faktisk bare sitter der med et datasett I Excel for eksempel. Så Ja, vi må regne lite grann. Vi kan starte med den binomiske testen. Vi ser på et eksempel. Og der har du, ja, det går på se på bedrifter I Møre og Romsdal. Og de klassifiseres da I to grupper, enten de som har inntekt fra eksport eller kun innenfor Norge, så Man interessert I å estimere eller å teste noe med den andelen som eksportbedrifter da, som har noe inntekt fra eksport. Så dette I hele populasjonen. Sannsynligvis alle bedrifter I Møre og Romsdal. Så vi vil gjøre to ting her sånn. Vi vil ha et 95% konfidensintervall for andelen her som P og så vil man teste en alternativ hypotese som sier at P større enn 0,20 så alternativet her må, eller nullhypotesen her den må da være at P 0,20 Så det det ene, det andre var et 95% konfidensintervall. Så vi vet mer eller mindre da hva vi trenger sånn I teorien å finne for å få til dette sånn. Konfidensintervall, det p hat pluss minus z alfa halve en gang her. Denne svære, stygge kvadratroten. Og testobservator. For denne testen, det p hat minus p0. Ja, vi kan sette inn p0 direkte. Det altså p0 denne verdien her, 0,20. Så delt på roten av p0. Gangen 1 minus P0 delt på N, sånn her. Og den har standard normalfordeling. Under H0, som vi sier. Det vil si at hvis H0 sånn, så dette fordeling. Så dataene vi har da, de vil typisk se ut som det typisk en stor fil med mange kolonner, men en av kolonnene vil da klassifisere bedriftene som eksport eller bare til det norske markedet. Så du har en variabel som har data sånn som dette der, I 120 celler nedover. Så det første vi må gjøre, det å få telt opp, ja, de tingene vi trenger egentlig en antall I utvalget. Det står jo for så vidt der, 120. Men vi skal vise hvordan vi kan finne det fra data hvis vi ikke kjenner det. Og p-hat, og litt ulike z-alfa-verdier kanskje. Thank you.
Så ska vi se på 95% konfidensintervall så trenger vi alltså sett 0,025. Och den kritiska värdien för denna testen här sån. Den blir då plus sett 0,05. Så vi trenger att finna bägge de värdena. Och I tillegg til p-hat. Ja. Det var dette som jeg har sagt før noen gang. Jeg bruker engelsk Excel, så hvis dere bruker heller norsk, så blir det en liten jobb å bare finne ut hva tingene heter på norsk, men det finnes en masse info om det på webben. Så det får vi bare finne ut av. Så det en funktion som heter count A. Den teller opp hvor mange data som registrert da, I den feltet her sånn, fra A3 til A122. Nå kommer ikke det som en bombe når du teller opp det, at du får 120 da. Det som litt mer ukjent, det å telle opp antall E I den kolonnen. Og da bruker vi den funksjonen som heter COUNTIF. Så den gir en kolonne, eller et sett med celler, og så gir den et kriterium, og så teller den opp hvor mange ganger dette her forekommer I den settet med celler. Så vi finner at det 28 forekomster av E, det vil si at det en 0,23 proportion I utvalget her sånn. Vi teller opp E her og finner 28 av 120 som 0,233. Og de fraktilene som vi skal se på der, dette her kaller vi for fraktiler og sånn. Det jo for eksempel den som kutter av 0,025 her sånn. Den kommer med den funksjonen som heter norms-inv. For nå for tiden så heter den norm.s.inv. Og så må du sette faktisk 1 minus alfa inn her da. Så den vi sier hva som kutter av 0,975 til venstre, det det samme som vi kaller for Z0025. Skal vi se, ja. Så hvis du ser på den Excel-filen, den ligger da for øvrig på fronter også. Den heter eksempler for notat4.xl6. Det to regneark her, et for å estimere andel. Det ser sånn her ut. Og her står alle disse tallene. Her antall observasjoner med count A-funksjon. Antall E. Count if. Så du teller opp E I hele den kolonnen her sånn. P-hat den del på den. Og disse fraktilene her sånn, det for eksempel den, altså norms-inv. Ja. Så, det ikke noen bombe at den der blir 1,96 for eksempel. Og så det konfidensintervall, det bare å sette inn, koke sammen disse tallene her sånn. Du får en litt sånn stygg formel her sånn, men det jo bare p-hat plus minus, eller for nedre grense, så minus den faktoren, ganger squirt, kvadratrot, og så det den ganger 1 minus den, delt på n 120.
Så det Excel-varianten av den formelen her sånn. Og så ser vi at det bare låst av alle cellene her sånn, eller cellereferansene. Så når jeg skal ha øvre grense, så kopierer jeg bare den formelen, og så husker jeg å forandre det til en pluss. Og det går da galt hvis du ikke har låste referanser her. For da flytter den alle referansene ned et hakk, og så blir det bare tull. Ja. Og for testen da, hvis vi ser på den. Så det var konfidensintervall, grenser cirka fra 16% til 31%. Det konfidensintervall for P. Denne testen, den skulle forsøke å avgjøre om her står det 20%. Om P større enn 20%, eller 0,20 da. Så vi bruker testobservatoren her sånn, som har standard normalfordeling, hvis håner det sånn. Og siden den her peker oppover, P større enn 0,20, så får vi å forkaste H0 hvis sett observert tilstrekkelig stor. Og tilstrekkelig stor, det bestemmes av signifikansnivå da. Så her blir det sett 0,05 som kritisk verdi. Og den altså 1,64 cirka. Og så det bare å regne ut observert sett. Da må vi sette inn P0-verdien der sånn. Og så det å koke sammen dette uttrykket her med hjelp av cellereferansene. Og da får du en tallverdi som 0,91 cirka. Og det klart ikke i forkastningsområdet, så vi beholder H0 i dette tilfellet. Og det betyr at disse dataene gir ingen sterk indikasjon på at P faktisk større enn 0,20. Og hvis dere vil, så kan dere da igjen sammenholde det med det faktum at vi ser 0,20 inne i konfidensintervallet for P. Med henvisning til det vi kølet med i første timen. Ja. Dette ser greit ut. Ofte for noen så det på en måte enklere når du får det ned på Excel og får regnet litt på det sånn. Ting blir litt mer konkret kanskje. Ok, da skal vi se på neste. Ja, det bare oppsummering av det eksempelet. Men hva kan vi gjøre i forhold til en T-test med Excel? Så vi tegner den her figuren som jeg tegner hele tiden. Populasjon, utvalg, størrelse N. I dette tilfellet så har vi se om det kommer et eksempel. Ja. Så vi har en populasjon av en eller annen type objekter, og vi har en eller annen variabel som vi interessert i. Og den parameteren vi ser på, det forventningsverdien til x.
Og så sier vi at vi observerer nå for å si noe om den I en test eller konfidensintervall, så må vi regne ut x-strek og s I et datautvalg. Så dataene her, det blir da for et utvalg av objekter, så observerer vi verdier på denne variabelen her sånn. Så det står tall. Nedover sånn. Og ut fra de tallene så kan vi da beregne x-strek og s hvis vi har for eksempel Excel. Så dette her ofte det vi sitter med I virkelig verden. Og vi må starte derfra og så prøve å finne det vi trenger for å gjøre disse testene. Går så. Ja. Så da bare repeterer vi kvikt hvis vi sier nå at H0 sier at my lik my 0 og HA sier my større enn eller forskjellig eller et eller annet ja, la oss si større enn my 0. Hva det vi trenger å beregne for å kunne avgjøre den testen her sånn? Jo, vi hadde en testobservator som ser ut som x-strek minus my 0 delt på s over roten av n. Og den hadde en t-fordeling med n minus 1 frihetsgrader. Og da trenger vi å beregne kritiske verdier som da type t alfa her, hvis det en ensidig test sånn her. Alternativt T alfa halve. Så vi trenger disse der. Og her det, ja, dette greit. Det skal jeg vise, det kan vi gjøre enten med direkte å bruke average og standard deviation på selve kolonnen med data, eller du kan kjøre en sånn descriptive statistik som jeg kan vise dere, tror jeg, og finne disse tallene. Det som litt verre, og som vi må være veldig forsiktig med nå, det denne her t-fordelingen I Excel. Hvor vi hen nå da? Her ja. Så dette notaten her, det ble laget for noen år siden akkurat, og da var funksjonen I Excel denne her, t-inv, uten noe punktum eller noen ting. Og den skulle da svare til så hvis du bruker den norms in funksjonen og du vil ha den der sånn, så setter du en norms in 1 minus a, så det var det vi gjorde med 0975 for eksempel for å finne sett 0025. Så den funker sånn, og den nye varianten av den funksjonen, den heter norm.s.inv. Den funker på samme måte, så det ikke noen endring der. Derimot så var den gamle t-inv-funksjonen.
sant? Da har du en T-fordeling, så du må angi en sannsynlighet, og så må du angi også antall frihetsgrader. Og hva var det den gjorde I sin tid? Den anga da T å holde med K frihetsgrader. Så hvis jeg skrev T-inv 0,05 og 40 frihetsgrader, så vil jeg få T 0,025 med 40 frihetsgrader her. Så den der og den der fungerte egentlig ganske forskjellig, og dette måtte man da vite om selvfølgelig. Og så det, nå så jeg til min, ja, jeg vet ikke om det var glede eller skrekk, men kanskje mest glede, at det I hvert fall I den nye varianten av denne funksjonen, som da heter t.inv, så har de gjort den sånn at den fungerer på samme måte som det for standard normalfordeling. Så denne gir oss nå t a, med riktig antal frihetsgrader. Så jeg vil anbefale at man da begynner å bruke denne her funksjonen når man skal regne på Excel. Jeg skal vise dere I regnearka, jeg bruker begge to, men det må gjøres på litt forskjellig måte. Så poenget I hvert fall at man på en eller annen måte må få Excel til å spytte ut disse type tall som dette Og når vi gjør det, så vi egentlig I mål. Så her et eksempel I en til minne om noen oppgaver som vi gjorde her. Sist med containerhavn. Så man sitter og lager modeller for transport I containerhavn. Og transporttid fra kai til lagring skal være en normal variabel med forventet verdi my lik 80. Men man tror nå at dette kanskje ikke stemmer, så man lurer på om kanskje ikke en alternativ hypotese, nemlig at my faktisk større enn 80. Kan være korrekt. Så man får å teste dette her. Så da gjør man en undersøkelse. Man ser på et utvalg som 50 stort. Og vil finne 95% konfidensintervall og teste disse hypotesene her. Og alfa på testen det skal være 0,01. Kan vi se, ja. Ja, vi må være litt forsiktige med det som står her, men la oss se på den Excel-filen her. Så dataene vi kan blåse opp litt grann kanskje. Her står det 50 observasjoner, forskjellige tider. Det stemmer, 50. Og så det å beregne gjennomsnitt I utvalget. Standardavvik. I første omgang. Og det kan man gjøre da med enten average-funksjonen, den heter sikkert gjennomsnitt på norsk, og denne STDF, Standard Deviation for Sample, for å regne S-en her sånn. Så skal vi bare se om vi har...
det finnes et sånn dataanalysetillegg her da, som kan regne ut en del nøkkeltall for sånne data. Nå ser det ut som det kanskje ikke lagt inn her. Hvor mye tid har vi? Ja, vi har litt tid. Skal bare se om jeg klarer å finne det inni her et eller annet sted. Option add-ins. Ja. Så det heter sikkert dataanalyse på norsk. Dette noe dere bør prøve å få lagt inn på deres Excel, så du går da via file her sånn, og så options. Og så add-ins. Og så har du her nede Excel add-ins. Eller du kan klikke der oppe kanskje på Analysis Toolpack når du går her. Og så legger til den der sånn. Og da får du, når du går på data her oppe nå, så får du et ekstra valg her som heter dataanalyse. Og her er det, jeg husker jeg faktisk ikke om vi har brukt det i dette kurset her før, men her er det en del ting vi kan more oss med, for eksempel descriptive statistics. Du velger OK, så tar du en input range. Her sånn. Så dette er de dataene. Så vil jeg ha summary statistics for den. Jeg klikker labels in first row, fordi at den første cellen er variabelnavnet. Og så kan jeg slenge på et konfidensintervall her også. Av en eller annen grunn så har de kalt det for confidence level. Jeg vet ikke helt hvorfor de har valgt det ordet da, men det skal bli til... Det blir vel egentlig feilmargin i et 95% konfidensintervall vi får ut av det der, tror jeg. Og så må du si fra hvor han skal putte output fra dette her sånn. Vi kan ha det her nede. Ok, litt lenger ned. Sånn. Input range must contain at least one data point. Kanskje vi kan prøve. Så her kommer det mean, standard deviation, median, range, det altså fra maksimum til minimum, hvor langt er det? Og så har du minste og største observasjon, sum, antall. Og det tallet som står her nede, det faktisk feilmargin i en i en 95% konfidensintervall. Så det en alternativ måte å få tak i disse nøkkeltallene her på, men vi trenger egentlig bare x-bar som er mean og s som er standard deviation. Så nå har jeg lagt dette her på fronter, den nye, jeg fant dette her i dag morges faktisk, at det var forandret på den, eller at det forskjell på den gamle der og den nye. Så jeg har lagt ut dette på fronter med både bruk av den gamle funksjonen og den nye da. Så det vi skal ha, vi har alfa et eller annet sted der, det er 0,05 for konfidensintervallet. Dermed så blir T alfa holde hvis vi holder oss til den nye versjonen da. Jeg har T alfa halve med
Hvor mange frihetsgrader blir det her? Jo, det blir 49. Så må jeg skrive t.inv. Ok, så jeg skal ha alfa halve der oppe, det altså 1 minus alfa halve til venstre. Da må jeg skrive 1 minus alfa halve her, og så 49 frihetsgrader for å få den saken der. Og her har jeg ikke skrevet inn tallene, jeg bare bruker cellereferanse, så alfaen, det den E5-cellen der sånn. Så jeg tar 1 minus E5 halve, det blir 1 minus alfa halve. Og så n minus 1, det altså antallet der, minus 1. Og da får du 2,01. Og så bare for ordens skyld, her sånn som det så ut i gamle dager. Da er liksom logikken annerledes, så da må du skrive inn alfa der sånn. Og så n minus 1 her, så får du ut t alfa halve. Så anbefale start å bruke den. Skal jeg prøve å bruke den for fremtiden jeg også. Jeg har sikkert noen gamle Excel-filer hvor det ligger med den tinv der da, men får vi finne ut da. Så en tips her, hvis dere usikre på dette og ikke husker det, så husker dere at for veldig stort antall frihetsgrader, hvis du setter n lik 500 for eksempel, eller k da, så vil t-fordelingen, den vil i praksis være lik standard normal. Og så kan du sjekke hvis jeg nå setter en norms inn, skal vi se, nå har jeg satt inn, jeg setter 0,95 der sånn, eller 0,975. Ja, ok, greit, jeg skal gi meg sånn. Så poenget er at vi vet at for eksempel sett 0,025. Om vi ikke vet det, så kan vi bruke Excel til å regne ut, men vi vet at den skal bli 1,96. Dermed skal altså T0025 bli veldig nær dette. Så hvis vi prøver å skrive inn det vi tror er riktig formel for dette, og ikke for dette, så er vi på bærtur. Så det er det som jeg har kalt en sjekk her, bare for å se at når jeg skriver t inn 0,975 og så 500 frihetsgrader, så får jeg 1,964, så det er veldig likt det som du får for en normalfordeling. Så da stemmer det at det skal være på det viset. Så går det vel sikkert an, skal vi se. Hvis du klikker her nå til inn, så skal man jo få komme til en eller annen beskrivelse av denne funksjonen her. Sånn. Det stod ikke så veldig mye, faktisk. Ja. The left-tailed inverse of the student's t-distribution. Det var litt sånn kortfattet, da. Det hadde vært fint hvis det stod mer presist hva som kommer ut her. Så la oss bare skrive det med en gang. Okay.
det som står her sånn, hvis jeg skriver t.inv og b der, og antall frihetsgrader der, så får jeg det tallet som kutter av sannsynlighet b til venstre, og dermed altså 1 minus b til høyre. Ja. Dette litt sånn forvirrende, så... Bare ta det rolig. Skal vi se, nå skjedde det et eller annet her. Der, så det slik. Og... Når man nå endelig kommer frem til dette da, med å finne disse berømmelige T-alfa og T-alfa-halve, så det jo ikke så vanskelig videre. Konfidensintervallet, det husker vi, det har grenser x-strek pluss minus T-alfa-halve ganger s over roten av n. Så hvis du har den og alt det andre i Excel-filen, så det jo bare å lage en formel som regner sammen øvre og nedre grenser. Og så var det denne testen her sånn. Da ser vi at her sitter my 0 lik 80. Så for å forkaste my 0, så vil jeg observere x-strek et eller annet sted oppover der. Som betyr at jeg får et høyere side I forkastningsområdet med tanke på T-observatoren. Så det blir sånn som jeg tegnet opp her, nemlig forkastningsområdet blir over T-alfa, og alfa lik 0,01. Da skal den kritiske T-en bli 2,405. Og den regnet ut der med den nye T.inv-funksjonen. Så her ser du at det står T.inv 1 minus alfa, og så n minus 1 for frihetsgrader. Yes. Da det bare en ting som gjenstår for å avgjøre testen, det å finne den observerte verdien på T. Og det da bare en formel som involverer allerede beregnet tall. Så det denne her. X-strek minus my 0 delt på S over roten av 1. Og det blir 4,49. Så den kritiske her, den var 2,40 cirka. Men vi observerer T her. Så vi forkaster med glans H0 I dette tilfellet, og påstår friskt at disse lossetidene, eller transporttidene for containere, den faktisk større enn 80. Så denne modellen bør da forandres. Så det var det for Excel. Vi kan bare se litt på det mens vi holder på her. Vi brukte den som heter Descriptive Statistics der. Og da var det det tallet der sånn, som heter... her har de valgt et veldig sånn rar terminologi I Excel, men...
De kaller det for confidence level, og så skriver de 95%, og så skriver de 3,74. Det som står der sånn, det rett og slett feilmargin det i et 95% konfidensintervall for mye. Så når vi beregnet konfidensintervallen her sånn, så for eksempel øvre grense der sånn, det nettopp den der pluss det som står her nede. Vi kan jo bare sjekke det, hvis vi sitter her nå nedre og øvre. Ta sjansen på at det jeg sier noe stemmer nå, så blir det litt, ja. Det var den minus den. Ja. Så nedre grense 84,62, det det samme som her. Øvrig så blir det da den pluss den. Du får samme intervall, og her oppe så brukte vi jo bare den klassiske formelen der sånn. Så det som gitt som confidence level i Excel, det også den biten der sånn. Ok. Da gir vi oss for i dag. Fredag det vel ingenting da?